Heia bloggen! Nå vi på et hotell i Drammen, som ligger rett ved siden av togskinnene, og man kan se elva herfra, og jeg kjenner Labrador. Og det er masse bloggere her, og de er mye lavere enn det jeg er. Så nå skal jeg prøve å slanke meg kortere. Jeg blir litt mindre. Og i dag så har vi hatt fotoshoot, og det var kjempegøy. Jeg har faktisk veldig mye erfaring med fotoshoot, fordi jeg har tatt mange bilder av meg selv opp gjennom årene. Og de har jeg postet på Facebook. Facebook, det er et medium som jeg bruker for å, når jeg skal slappe av, kan jeg bruke det. Når jeg skal jobbe, kan jeg bruke det. Når jeg skal slappe av, kan jeg bruke det. Men det er faktisk veldig anstrengende å være blogger i Drammen. Man kan ikke gå i fred. Senest i stad jeg gikk i gågata, så ble jeg stoppet av ivrige sigøynere som absolutt ville ta bilde, eller som absolutt ville... De ville selge meg en sånn stygg statue. Så jeg sa, din dritt sigøynere, nå må du slutte å selge meg sånn statue. Ser du ikke at jeg har slanket meg så kort og fin? Tror du det var billig, eller? Så vidt jeg vet, så er det mye, mye billigere for gatekjøkkenmat til Romania enn det er i Norge. Men den var ikke så stygg, da. Dette her er dyr på dyr, og jeg liker dyr på dyr. Noen ganger så føler jeg meg selv som et dyr på et dyr. Jeg har lovt å fortelle litt om ting jeg har fått under denne turen her, fordi jeg er faktisk veldig takknemlig. Sånn som her har jeg fått en pose med... Jeg vet ikke helt hva det er for noe, men det står Jannes tapas, så jeg antar at det er det her som er tapas. Jeg har også vært på shopping, for jeg elsker å shoppe, og i dag så har jeg vært på H&M. Der kjøpte jeg meg fire pakker med sokker. Og sokker er noe jeg anbefaler å bruke på beina, spesielt hvis du skal ut og gå, eller slik, ja. Jeg anbefaler ikke å bruke sokker når du dusjer. Det beste jeg liker med hotellet, det er at vi har eget bad, og vi har en seng, og vi har eget bad. Badet er flislagt, så dette er high class. Dette her er en beskjed fra Kong Halvor av Briskeby. Hans personlighetsforstyrrelse har nettopp gått over, og vi vil fra nå av snakke varmt og godt om Bamsemoms. Oi, nei. Nei, ikke mer nå. Nei. Åh, jeg skulle aldri spist de der cupcakesene til frokost. Åh, hei, heia, bloggen! Hei, hei! Heia, bloggen! Disse her, de er ekte. Jeg orker ikke mer. Heia, bloggen!